Hei og velkommen til et introduksjonskurs i Zotero. Zotero er et gratis program som hjelper deg med å importere referanser fra internett, og lagre og organisere disse referansene, bruke referansene når du skriver, for eksempel i Word eller Google Docs, og å opprette litteraturlister. For å laste ned Zotero, gå til zotero.org og klikk på Downloads. Først laster du ned programvaren tilpasset ditt operativsystem, Windows eller Mac. Deretter laster du ned Zotero Connector til den nettleseren du vil bruke. Den fungerer ikke med Internet Explorer. Vi anbefaler at du registrerer deg som bruker på zotero.org for å kunne synkronisere referansene dine og få tilgang til alle funksjoner. For å starte Zotero, klikk på Zotero-knappen på skrivebordet ditt. Når du har opprettet profil på zotero.org og åpnet Zotero, kan du sette opp synkronisering mot online-kontoen din. Klikk på Edit og Preferences, velg Sync, og fyll inn samme brukernavn og passord som når du registrerte deg på zotero.org. Under Preferences kan du også gjøre andre innstillinger i Zotero. Du kan legge til og endre referansestil, og installere add-in til Microsoft Word. Under Advanced og Files and Folders kan du se og endre nedlastingsmappa for Zotero-filer. Før du begynner å legge inn referanser i Zotero, kan det være smart å opprette en eller flere mapper med referanser. Klikk på New Collection og gi mappen et navn. Du kan også lage undermapper og grupper, og velge om du vil dele disse med andre. Det er flere måter å legge til referanser i Zotero. Den enkleste måten er å bruke Zotero-knappen i nettleseren. Ikonet ser forskjellig ut i ulike nettlesere, og ulike referansetyper har forskjellige symboler. Legg for eksempel til en nettside ved å gå til siden du vil legge til. Klikk deretter på Zotero-knappen. Her er det eksempel med en side fra Utdanningsdirektoratet om informasjon til skoleeiere. Når du har lagt til referansen din, må du alltid gå til Zotero for å se om du har fått med deg all informasjonen som trengs, og å rette eventuelle feil. I dette tilfellet må følgende rettes opp. Forfatter må legges inn, og årstall. For å legge til referanser fra ordet, gjør et søk. Her har jeg søkt på Digital kompetanse i skolen. Velg så Zotero-knappen, som nå ser ut som en mappe, og velg de referansene fra trefflistene du ønsker å importere til Zotero. Hvis du har opprettet mapper i Zotero, så kan du velge hvilken av disse mappene du ønsker å importere til. Dersom du klikker på en bok eller en artikkel, er fremgangsmåten lik, bortsett fra at ikonene ser annerledes ut. Etter at jeg har importert referansen, går jeg til Zotero og sjekker at feltene er riktig fylt ut. For å importere referanser fra Google Scholar, gå til Google Scholar og gjør et søk. Her søker jeg på en forfatter. Du kan klikke på mappesymbolet på samme måte som i Oria, og velge hvilke referanser du ønsker å importere fra denne trefflisten. Du kan importere referanser til Zotero ved å bruke Zotero-knappen i de aller fleste databaser hvor du kan søke etter litteratur. Det er også mulig å legge til referanser i Zotero ved å bruke for eksempel DOI eller ISBN. Klikk på tryllestaven og fyll inn. Her fyller jeg inn ISBN for boka Tillit og styring i skolen. Den legger seg i listen over referanser. Det er også mulig å legge til referanser manuelt i Zotero, for eksempel om du ikke finner kilden på internett. Gå til Zotero og klikk på det grønne plusstegnet. Velg referansetype og fyll inn de obligatoriske feltene.
Dette avhenger av dokumenttype og referansestil. Jeg legger inn en bok og fyller ut tittel, navn på forfatter, utgiver og utgivelsesår. Dette er det som skal til for at det blir en riktig referanse i henhold til APA 7. Hvis du har PDF-er av artikler du ønsker å legge til i Zotero, er det bare å dra disse inn i Zotero. Dette fungerer hvis Zotero greier å hente riktige metadata fra PDF-en, slik som i dette tilfellet. Når du har installert add-in til Word, og du har referanser i Zotero-biblioteket ditt, kan du bruke Zotero når du skriver i Word. Første gangen du velger Zotero i Word, må du velge referansestil. Dette kan du senere endre i Document Preferences. For å sette inn en henvisning i tekst, sett markøren der du ønsker henvisningen. Gå til Zotero-fanen og klikk på Add Edit Citation. Her kan du søke i referansene i biblioteket ditt og sette inn en eller flere i teksten. Om du ønsker å legge til sidetall i referansen eller fjerne forfatteretternavn, marker referansen, gå til Add Edit Citation, klikk på referansen og skriv inn sidetall. Hvis du markerer Suppress Author, fjerner du forfatteretternavnet fra referansen. For å sette inn en litteraturliste i teksten din, sett markøren der du ønsker litteraturlista. Gå til Add Edit Bibliography. Hvis du legger til flere referanser i teksten din, vil litteraturlisten bli automatisk oppdatert. Hvis du sletter en referanse fra teksten, vil det ikke bli synlig i litteraturlista før du klikker Refresh. Før du leverer dokumentet ditt, kan du fjerne alle koblinger til Zotero. Dette gjør du ved å klikke på Unlink Citations i Zotero-menyen. Når dette er gjort, kan du gjøre manuelle endringer i referansene dine. Har du spørsmål om Zotero, kan du gå til zotero.org og se om du finner svaret under Documentation. Eller du kan sende en e-post til Høgskolebiblioteket.